som du nå får høre om dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Oi, ja, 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 oh, ha, ha. Oi, ja, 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 oh, ha, ha. Om dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Høyt opp i trærne vokser kokosnøtter og bananer, og der hvor mange fornemme og fine bavianer. Oi, ja, oi, ja, oh, oh, oh. Oi, ja, oi, ja, oh, oh, oh. Og der hvor mange fornemme og fine bavianer. Og ungene blir vogget i en palmehengekøye, og barn i pike er en gammel skravle papegøye. Oi, ja, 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 oh, ha, ha. Oi, ja, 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 oh, ha, ha. Og barn i pike er en gammel skravle.